Dette skal handle om renessansehumanismen. Det som kan være greit å huske er å prøve å sette humanismen i et motsetningsforhold, mer eller mindre til skolastikken, som var den dominerende filosofiske retningen ved universitetene. Skolastikerne de brukte gresk filosofi selvfølgelig kun i teologiens tjeneste, tenk på Thomas Aquinas, mens humanistene de så opp til antikkens kultur som et forbilde i seg selv, at antikken hadde noen verdier som man kunne lese om og så trekke til seg. De la vekt på antikkens historie og poesi og etikk, heller enn det som var skolastikernes favorittemner som logikk og metafysikk og vitenskap. De gjenoppdaget mange bøker, brev og taler fra antikkens forfattere, som ikke var kjent før, og så foretrakk de kanskje Platon over Aristoteles, som var skolastikernes, spesielt Thomas Aquinas, sin favoritt. De var selvfølgelig katolikker. Humanisme i dag, når dette ordet brukes, så tenker man kanskje på humanetikere som står utenfor kirken og er ikke-kristne. Disse her var absolutt i kirken. De var katolikker, de var kristne. Men de gikk ganske langt i å opphøye menneskets evner og individualisme kontra kirkens kanskje mer anstrengte menneskesyn. Men husk også at humanister kom inn i kirken også, så kirken i seg selv ble litt mer humanistisk her. Og ikke glem boktrykkerkunsten som oppsto ca. 1450, Johannes Gutenberg, som gjorde det lettere å spre ideer. Og selvfølgelig trykke bøker, da, med å skaffe masse bøker. Fra romerne til Platon, hva er det disse humanistene var interessert i? Vel, det startet med poeten Francesco Petrarca i Firenze, som startet renessansen og humanismen da han oppdaget brev skrevet av den romerske filosofen Cicero i 1345. Og Cicero var selvfølgelig en som levde i den romerske republikken, og så skrev og diskuterte samfunnsliv og politikk da. Og det er Petrarca som kalte tiden siden antikken for mørketiden, the dark ages, så middelalderen blir også et begrep her, for å skille antikken fra renessansen, deres egen tid som de så på som at den var en gjenfødelse av antikken. Petrarca startet også en trend for å samle flere romerske tekster. Dette ble liksom spennende, og så grave seg ned i gamle klosterbiblioteker der disse hadde faktisk blitt spart på, men var ikke lest. Og så fant man for eksempel De Rerum Natura, liksom veldig stort, men jeg nevner dette som et eksempel, da, skrevet av en epikureisk filosof fra Romerriket, som altså epikureismen trodde jo ikke på noe liv etter døden, og det er verden som er interessant og spennende å lære om, og dette er skrevet av Lucretius, som han het her. Osmanerne de erobret Bysants på midten av 1400-tallet, og da kom grekere til Italia med andre uoversatte klassikere. Husk at i vest så leste man ikke gresk, man kunne lese latinsk, så da måtte disse greske klassikerne oversettes. Og en senere etter Petrarca så var det en som het Marsilio Ficino, som levde på 1400-tallet, og han oversatte alle Platons verk ved det såkalte platonske akademi, som høres ut som en skole, men det var rett og slett bare en gruppe mennesker da, som gruppe humanister, i Firenze fra ca. 1460 til 90, og han ble selvfølgelig sponset av Medici, familiens store menn Cosimo og Lorenzo, som styrte Firenze på den tiden. Fra Platon til mystisisme, altså man går liksom videre her, Ficino han oversatte mer enn bare Platon, også dette mer mystiske verket som heter Corpus Hermeticum, som man påsto var fra Egypt og representerte en eldgammel visdom. Da. Egentlig så er den ikke fra det eldgamle Egypt, dette er fra antageligvis fra romertida, og fremmer en gnostisk lignende humanisme da, med astrologi, alkemi og magi. Også magi kan tolkes humanistisk nemlig, fordi det gjelder også å endre verden da, til noe bedre som passer for en selv. Pico della Mirandola er en annen humanist. Han ble opptatt av å kombinere hermetisme fra Corpus Hermeticum, disse mer mystiske greiene, og Kabbala, som er jødisk mystisisme, med nyplatonisme og aristotelianisme. Så han var liksom opptatt av alt sammen, han.
Han fremhevet humanistiske likheter i alle filosofiene og religionene som han kom over. Og hvis du skal liksom kombinere det beste fra alle disse, så er det et begrep for det, og det kalles synkretisme. Og han har også noe han skrev som kalles om menneskets verdighet fra 1487, som er rett og slett et manifest til humanismen og individualisme. Og så til en mye mer kjent humanist enn Pico, nemlig Niccolo Machiavelli, som var politiker og diplomat fra Firenze, der han for eksempel organiserte en hær uten leiesoldater, som han virkelig ikke likte. Han er mest kjent for å ha skrevet Fyrsten i 1513, og grunnla dermed den sekulære statsvitenskapen. Sekulær betyr utenfor religion, fordi dette var liksom et brudd med den statsvitenskapen som eksisterte fra Augustin sin tid, liksom, som var selvfølgelig i stor grad koblet i en kristen kontekst. Han drøfter i denne boken hvordan man kan best sikre en stabil stat ved å bruke historiske eksempler, konkrete eksempler fra andre tidligere stater. Det er også en veldig kontroversiell bok for å ha blitt kalt amoralsk, fordi det er ikke nødvendig for en fyrst også å ha god moral og være opptatt av det. Det er kanskje bedre å være fryktet enn elsket, og dette er derfor opphavet til at ordet machiavellisk, som et adjektiv basert på etternavnet hans, er et negativt ladd ord. Realpolitikk fra tysk er noe lignende, målet helliger midlene, at politikere, det er best for en politiker å bare gjøre det som funker og drite i moral. Han skrev også et mye mer positivt verk som kalles Discorsi, eller Diskursene, der han så opp til den romerske republikken for dens frihet og samhold og patriotisme. Litt mer positivt da enn Machiavellis fyrste, som virker mer sånn til å støtte et diktatur hvis det er det som funker. Andre humanister som fortjener å bli nevnt er Thomas More fra England og Erasmus. Start med Thomas More. Han skrev et verk i 1516 som heter Utopia, om et fiktivt samfunn, et perfekt samfunn med demokrati, felles eiendom og religionsfrihet. Og dette var da en indirekte kritikk av England, som han, altså det engelske styret som han selv levde under. Thomas More ble også senere kansler til kongen av England, Henry den 8., men fordi han var en sta katolikk på det tidspunktet da kongen gikk vekk fra katolisismen og grunnla sin egen statskirke under reformasjonen, så ble Thomas More henrettet. Erasmus av Rotterdam var en annen stor humanist, og han fremmet en humanistisk utdanning og god moral, og så er han kjent for å ha samlet antikkens ordspråk, liksom visdomsord, i et verk som heter Adagia. Han kritiserte også kirken, sin katolske kirke, i Dårskapens lovtale, som er liksom en sånn satirisk, veldig vittig skrevet verk fra 1511, men han forble katolikk, og han levde jo samtidig med reformasjonen, så han hadde jo muligheten til å gå ut av kirken, men gjorde ikke det. Perspektiver på renessansehumanismen til slutt. Studia humanitatis, det er det de kalte humanistiske studier. De mente at antikken sto for en tidløs visdom som man kunne lære om fra gjenoppdaget litteratur. Det var liksom viktig å få dette inn i universitetene, at man skulle studere antikken. Dette er de humanistiske studiene. Humanister brøt dermed med skolastikken og interesserte seg for mer sekulære emner. Machiavelli for eksempel, han løsrev statsvitenskapen fra kristen teologi og Augustin. Dyrking av individet og individualisme er interessant her. Kunstnerne og humanister som skrev bøker som ble trykket i store opplag, var i seg selv opphøyde genier, og liksom til stor forskjell fra tidligere tider der for eksempel kunstnerne ikke var spesielt navngitt, da, så får man plutselig mange kjendiser, rett og slett. Renessansehumanismen bidro også til reformasjonen og vitenskapsrevolusjonen på litt ulike måter. Dette kommer jeg videre til i neste modul. Tusen takk for at du fulgte med!